stikker. Jeg går ut av min kropp. En slurk, det er for mye. 50 flasker er ikke nok. Og når jeg står opp neste morgen, tenker fuck, hva har jeg gjort? Må jeg ringe noen som var der minnet mitt er sort? Spekkhoggeren i senga, jeg vet ikke hvem hun er. Lå der da jeg våkna, uten sminke eller klær, og så på meg med dådige øyne, sa at jeg var skjønn. Jeg sverger at jeg aldri spiser ecstasy igjen. Skal man si aldri igjen? Så taster jeg inn 8-15-0-0-2-0-0 og tallet 17-06-78 og noen til. Når stemmen i den andre enden leser saldoen min, da sverger jeg å aldri fylle, kjøpe kokain igjen. I bunnen av min brann, jeg kikker ut og drømmer om å stikke av til fot, for jeg trekker for gardina.